Hei sånn, og velkommen til litt basic rytmetrening. Skal du kunne følge med på det her, så bør du være kjent med helnote, halvnote, firedelsnote, åttendelsnote og sekstendelsnote. Som for øvrig har de verdiene her. Som du ser så halveres de hver gang en helnote får fire slag. Halveres til en halvnote som har to slag, altså halvparten så lang. Til en firedelsnote som får ett slag. Åttendelsnote som har et halvt slag. Og en sekstendelsnote som har ett firedelsslag. Det vil altså si at fire noter av denne her, fire sekstendelsnoter, det er ett slag og det samme som en firedelsnote. Altså kan vi ha, det er derfor den heter sekstendelsnote, vi kan ha 16 av den i en firedelstakt. Kanskje enda enklere å se hvis vi går ned hit. Så ser vi her at vi har en helnote på toppen. Den kuttes i to, og så har vi to halvnoter, og så får vi fire firedelsnoter bortover her, og åtte åttendelsnoter, og til slutt 16 sekstendelsnoter. Så altså 16 sekstendelsnoter, i tidslengde så varer de faktisk like lenge som en helnote. Men nok om det, for dette kan du helt sikkert fra før. Det vi skal gjøre, det vi skal ha litt rytmetrening. Som du ser her, jeg håper hele arket. Jeg får med hele arket inn i bildet. Ellers kan det bli litt vanskelig. Kan vi se. Ja, jeg fikk ikke helt med toppen der. Det blir litt sånn uproft da, med et kamera bare på piano og få med litt mer proft utstyr etter hvert. Sånn, da tror jeg alt er med. Hvis du ser her oppe, så har jeg skrevet at tempo vi skal bruke nå, det er at en firedelsnote skal få jeg er ikke sikker du ser det engang. En firedelsnote skal få skal være plass til, altså 70 slag i minuttet, eller 70 bpm. Så det er også et forkortet beats per minute. Taktarten er 4/4 og et litt stygt tegn. Man kan også skrive sånn 4/4. Så om vi gjør det, så setter jeg på en metronom på 70 slag i minutt eller 70 bpm, og så skal vi, dere må gjerne klappe hjemme, men jeg kommer til å si ta og taka. Da sier jeg ta på lange noter, som for eksempel halvnote og firedelsnote. Og så sier jeg taka på åttendelsnoter. Og taka, taka, det blir en på sekstendelsnoter. Altså taka, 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 taka på sekstendelsnoter. Fortsatt ikke med hele bildet. Gud, så vanskelig det skulle være da. Sånn. Jeg kommer også til å sende ut kopi av det arket her på mail, så dere ser det der. Det er litt enklere. Så først så tar vi hver rad, og så bare går vi ned gjennom hele. Jeg repeterer hver rad to ganger. 1, 2, 3, 4. Ta, ta, ka, ta. Ta, ta, ka, ta. Ta, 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 ka, ta, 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 ka, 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 ta, ka, ta, ta, ka, ta, ta, ka, ta, ta, ka, ta, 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 ka, ta, ka, ta, ka, ta, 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 ka, ta, ka, ta, ka. Litt av pause så jeg får puste litt. Og vi går til nummer 6. Taka ta. Taka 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 ta.
Ok. Der var vi igjennom. Så det jeg skal gjøre nå, og det som jeg gjerne vil at du kan gjøre hjemme også, er at du lager et ark og skriver opp litt noteverdier, sånn som jeg har gjort her. Du bruker halvnoter, firedelsnoter, åttendelsnoter, sekstendelsnoter. Og så bare klapper du eller synger deg gjennom deg, sånn som jeg gjorde nå. Så kan du etter hvert også hoppe fra en til en annen, litt tilfeldig. Det er ganske god trening. Og du kan også legge merke til at i den rytmetreningen her, så har vi ingen pause, og heller ingen punkterte noter. Men det kommer etter hvert på andre rytmetreninger. Så nå tar jeg bare et par eksempler og hopper litt, og så må du gjerne følge med, og så har du et eksempel på hvordan du kan gjøre det selv hjemme. Så da begynner vi. 1, 2, 3, 4. Ta, ta, ka, ta, ta, ka, ta, ta, ka, ta, ta, ka, ta, ka, ta, ta, ka, ta, ka, ta, ka, ta, ta, ka, ta, ka, ta, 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 ka, ta, ka, ta, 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 ka, ta, ka, ta, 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 ka, ta, ka, ta, ka, ta, ka, ta, ta, ka, ta, ka, ta, ka, ta, ka, ta, ka, ta, ta, ka, ta, ta, ka, ta, ka, ta, ta, ka, ta, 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 ka, ta, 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 ka, ta. Du kan også, i stedet for å repetere hver takt en gang, så kan du gå rett fra en til en annen. Sånn ser det her. Ta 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 ka ta ka ta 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 ka ta ta ka ta ka ta ka ta ta ka ta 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 ka ta ka ta ka ta ka ta ta ka ta ka ta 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 ka ta ka ta ka ta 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 ka ta ta ka ta ka ta ka ta ka ta. Takka, takka. Ja, you get the idea. Metronom, det er, hvis du ikke har det, så er det, det er veldig ofte elektriske nå. Min ser sånn ut. Finner ofte metronomer på nett, eller du kan laste ned til smarttelefonen din, hvis du ikke har en metronom fra før. Sånn at du får komme til gang så fort som mulig. Så får du ha lykke til, og så ses vi på neste time.